Vi tar oppsamlingshit her fra to. Jeg skal bare komme med et bitte lite perspektiv. Det ikke meningen å virke flåsete, men noen ganger så synes jeg det litt paradoksalt å finne denne her grensen. Da. Vi har vært inne på det. Hvorfor Carlsen og hans sjakkaktivitet? Han blir superstjerne, og dataspill defineres som den avhengigheten veldig vanskelig. I Norge så ble plutselig en bok om å hugge ved, den største salgssuksessen det året, 150 000 bøker av dem ble solgt. Da, det vil si at det mest sannsynlig finnes flere vedhuggingsavhengige enn dataspillavhengige i landet. Selv så spiller jeg gitar. Noen vil helt sikkert si at det på grensen til avhengighet når du går inn og ser på tiden det bruker og sånt. Jeg har sjekket for moro skyld bare på Finn nå mens du holdt på. Altså det ligger 4053 gitarer til salgs på Finn. Det ligger 30 dataspill til salgs på Finn. Det mulig jeg sier mer om gjensalgsverdien av gitarer kontra dataspill, men hvor mye snakker dere om disse grensene for hvorfor noe definert som farlig og skummelt og noe ikke det? Det et veldig stort spørsmål, altså. Det kanskje for stort å svare på veldig kjapt, men noen umiddelbare responser på det? Ja. Nei, som jeg var så vidt innom, da, så mener jeg bestemt at hvor mye tid man bruker på noe, det ikke det som bestemmer om man avhengig av noe. Så når Magnus Carlsen dedikerte et år eller 10 år av livet sitt på å spille sjakk, så kan man ikke på bakgrunn av det si noe om man var sjakkavhengig eller ikke. For at man skal kunne kalle ham for sjakkavhengig, så må disse andre tingene som man har snakket om være til stede. Som at han og omgivelsene mener at sjakkspillingen går ut over det han egentlig burde holde på med i livet. At han ønsker å redusere sjakkspillingen, men får det ikke til, klarer ikke å la være. Sånne ting som det da. At det en avferd som går ut over kontroll. Hvor mye tid, det ikke det som det essensielle. Ja, og da har jeg overraskende, kanskje ikke så overraskende, et helt annet syn på det. Fordi det sånn at en del aktiviteter i samfunnet verdsatt veldig høyt. Å jobbe, for eksempel, jeg beklager at jeg så lav. Så det. Vi har utfordringer her. Ja. Takk. Det visse ting i samfunnet, visse aktiviteter som veldig høyt verdsatt. Å jobbe, for eksempel. Og hvis man arbeidsnarkoman, eller arbeidsnarkoman, så det skal veldig mye til før noen stopper deg. Og selv om og veldig mange prøver å redusere arbeidet sitt, men det mange grunner til at man vil arbeide mye. Man ekstremt opptatt av det fagfeltet, eller den jobben du har. Det kanskje det viktigste, det mest betydningsfulle for deg. Og selv om du prøver, selv om alle familien din, alle rundt deg, sier at du må slutte å jobbe så mye, og vedkommende egentlig skjønner selv at ja, det burde jeg jo egentlig, så det så verdifullt for deg på så mange områder at du ikke vil. Så dette her med å si at altså alle disse kriteriene, at du ikke får det til og så videre, det kontekstavhengig, og det handler om hva som verdifullt i samfunnet. Samfunnet, altså for å oppsummere det, jobbing, superbra, fritidsaktiviteter og hobbyer, ikke så bra. Og vedhugging faller sånn midt mellom begge to, det omtrent. Ja, fordi det jo også litt sånn kulturarv, så det litt høyere verdsatt, det kommer litt høyere opp enn dataspill, tror jeg. Vi hadde et helt bakerst der, ja, litt før, ja. Der. Nei, bakerst der, Stian Lindberg fra Medietilsynet. Jeg har bakgrunnen i psykologi, og må jo bare kjenne med en gang så at jeg skal være ærlig her, at jeg tilhører nok litt mer Faltin Karlsins siste ståsted. Men jeg veldig glad for at du bringer opp debatten her, og jeg synes begge har vært veldig, til det helse i hvert fall, nyansert. Så det veldig bra. Jeg har to spørsmål til Menzoni. Det ene går på det jaget innenfor psykologien, jaget for å få diagnoser, som overrasker meg, fordi jeg ser at vi har en del fra videregående skole til stede her i dag. Uten å være litt slem, da, så har sikkert halvparten av dem under foredraget til begge to suttet ekstremt mye med mobiltelefonen sin. Og jeg tror at mange av de vil ha store problemer med å legge mobiltelefonen bort i ett døgn. Og vil sikkert score på 8 av disse kriteriene her i stad. Sikkert en god del voksne her også, som, inklusive meg selv, som vil oppleve det. Og det må jo være et større sosialt problem kanskje for samfunnet, eller er det at jeg sosial når jeg sitter sammen med dem allikevel? Det det ene, så jeg lurer på om det jaget, kanskje det går inflasjon i dette, og hva da med, altså digitale, skal vi lage masse digitale avhengighetsdiagnoser da?
Kanskje vi skal lage en felles? Det spørsmålet altså. Og så den andre, vil en avhengighetsdiagnose for dataspillspesifikt da, bidra til at foreldrene vil gripe inn tidligere, tror du? Vil det hjelpe dialogen, eller vil det tvert imot sykeliggjøre dialogen og gjøre det vanskeligere å få hjelp? Vær så god. Jo, takk. Det var, ja. Klar og tydelig svar, takk. Ja, ja, det skal du få. Mitt svar at jeg deler til dels I hvert fall bekymringen for at det går inflasjon I diagnoser, og det ikke noe mål man skal ha da. Og når det gjelder ikke-kjemiske avhengigheter, som dataspill vil være et eksempel på, så tror jeg det kan være vel så nyttig å ha en samlediagnose for alle de. De ligner veldig på hverandre. Som å ha en spesifikk for pengespill, en for dataspill, en for opera, en for sjakkspill og en for vedhugging. Men på, eneste grunn til at jeg mener at det kan være på sin plass med en diagnose, at det utløser behandlingsrett. Og det et reelt problem som mange møter når man søker hjelp for problemer som knyttet til dataspill, at man får ikke hjelp I helsesystemet, for det ikke en anerkjent diagnose. Derfor mener jeg at det burde vært det. Det andre spørsmålet var... Foreldrenes... ja, det også en bekymring jeg kan være med og dele, og jeg veldig opptatt av at spill som hobby ikke må være noe som ses på som negativt I utgangspunktet. Jeg spiller masse selv, og det sier jeg hver gang jeg snakker, at alle, de aller fleste som spiller, gjennomsnittspersonen som begynner å spille, har mye større sjanse for å få noe positivt og berikende ut av spillingen, enn å få noen problemer knyttet til det. Så det klart at å opplyse foreldre om at en aktivitet som de aller, aller fleste barn og unge rundt omkring holder på med, den aktiviteten ikke I seg selv skadelig. Det når den aktiviteten kommer I kombinasjon med de sårbarhetene som jeg snakket om nå, og man da til slutt eventuelt manifesterer seg I et sånt syndrom som skadelig, det da man skal gripe inn. Da. De var jo veldig rettet til deg. Jeg vet ikke om du har noe kvalitative perspektiver på dette. Jo, nå skal jeg si noe kvalitativt. Jeg synes det et stort problem at man, altså akkurat dette med jag etter diagnoser, som du sier, fordi dette danner også et slags ramme for, eller rammeverk for hva som normalt. Og man vet at diagnoser kan ofte føre galt av sted. Det ikke veldig lenge siden homoseksualitet var en diagnose. Det I dag så det en strid, altså det akkurat laget en ny diagnose for det som tidligere tister og aspergere, en slags samlebetegnelse på folk som innenfor Asperger-spektret, nei, autisme-spektret, som det heter. Problemet med det at veldig mange som da faller innunder dette feltet opplever seg selv som helt normale. Så det en helt sånn en ny bevegelse som, som kjemper for nevrodiversitet. Ikke sant? Og de har på en måte de homoseksuelle som, som forbilde. Altså homoseksualitet, det nå en akseptert variant av den normale seksualiteten. Og folk som aspergere mener det samme. Jeg normal, jeg bare annerledes enn andre folk. Jeg litt annerledes, jeg har større fokuseringsevne, jeg kan gå inn I noen arbeidsoppgaver. Så jeg mener psykiatrien har et veldig stort ansvar for å definere hva som normalt I samfunnet. Og det ikke alltid bare bra. Dette her faller vel inn under det tredje av de punktene du startet med, da, som du synes mangler litt grann, dette med den kulturelle betydningen. Ja. Da har vi der. Du har en mikrofon. Unnskyld. Du har mikrofon først. Vær så god. Ja, den på? Den på. Ja, Felix Våger fra Hyperion, Norsk Forbund for Fantastiske Fritidsinteresser. Vi for spill, ekstremistisk for spill. Ja, det et par ting som jeg lurer på om egentlig begge kan kommentere på. Det ene at NOVA-undersøkelsen om pengespill og dataspill, den anslår at cirka 2/3 av de som problemspillere ett år, etter 2 år ikke lenger det, helt uten noen som helst form for intervensjon. Og det andre Game Addiction Scale, som brukes ofte av de som tilbyr pilotstudier på behandlingsopplegg I Norge og sånt. Nå har sågar også blitt lagt ut på Aftenposten I en sånn gjør-det-selv-test, som endte opp med at rundt halvparten hadde problemer med spill. Hva tenker dere om den testen? Ja, bare si det. Jeg har 2 til på lista, så jeg tror det det vi rekker nå før mat. Vær så god.
Jeg? Hvis du vil, kan du begynne. Jeg falt litt ut der. Hva var spørsmålet? Hva var det andre spørsmålet? Du nevnte en NOVA-undersøkelse som viser at folk mister, altså slutter å være avhengig etter en stund, etter 2 år. Ja, altså akkurat det funnet, det faller veldig inn under det jeg sa om at ting endrer seg veldig fort i ungdomstida. Ting som kan være veldig, veldig viktig for deg. I en periode er det ikke senere. Og tegn på syke, altså folk som oppfyller alle disse kriteriene på avhengighet, de kan på en måte lett komme ut av det uten at det skjer noe. Og det er ikke sånn at det er veldig få som har problemer med spilling, som tar det med seg veldig langt opp i årene. Oppover i 20-årene og i 30-årene. Og de som gjør det, de har sannsynligvis et problem, men kanskje også mange andre problemer, altså psykiske og sosiale problemer. Så ja, jeg tror det er et tegn på at det er ikke som heroin. Altså det er noen sånne litt viktige forskjeller også, selv om det finnes likheter. Mm. Ja, jeg lurer på om vi skal ta... Du kan være veldig kjapp, vi ligger litt etter nå, skjønner du, men vi henter den på brødskivene. Ja, til det første om at mange problemspillere slutter å være det av seg selv, det er helt riktig at det er et funn, og det er jo veldig bra, men det er også sånn antagelig at de mest alvorlige tilfellene vil ta lengre tid før det går over av seg selv til slutt, og at hvis man får behandling så vil det gå raskere over. Så det er jo grunnen til at man skal være opptatt av det. Med alle sykdommer og lidelser man har, så er det sånn at det som regel går over av seg selv etter en tid. Det skalaen, Lemon-skalaen som du snakket om, den har definitivt både sine klare svakheter og styrker. Vi bruker den også i vår forskning. Jeg synes den er fin å bruke i forskningssammenheng, men jeg er veldig skeptisk til at man legger den ut på Aftenposten og bruker det som et selvtestingsinstrument uten noen annen informasjon rundt det. Det vil ikke jeg anbefalt selv. Ja. Neste siste fra deg. Ja, hei. Melanie Koltun heter jeg. Jeg er barne- og ungdomspsykiater på BUP Grorud. Og vi behandlere er opptatt av å hjelpe de som vil ha hjelp. Vi er ikke nødvendigvis opptatt av diagnose, men vi er opptatt av diagnose hvis foreldre og ungdom er opptatt av det. Så jeg synes jo det er interessant å høre de selv som synes de selv strever med for mye spilling. Hva vil de selv si? Synes de det er viktig med en diagnose eller ikke? Hva sier de i dine kvalitative studier selv? Altså de som har et problem. Det kommer litt sånn an på akkurat hvor i forløpet du møter dem. I mine studier så har jeg veldig problemer med å få folk som er midt i en slags sånn overforbruk av spill. Mens jeg snakker med folk som kjenner disse menneskene, og bedt dem innstendig om å være med. Og det viser seg at de er lett og slett skamfulle, og synes det er veldig forvirrende. De klarer ikke å kontrollere seg, synes det er veldig vanskelig. Og så har de jo selvfølgelig ikke tid til å gå og møte en forsker. Altså, de skal jo spille. Men altså, sånn i ettertid så har de som regel noen skylder på spillsjangeren, men noen mener også, altså sier også at de skylder ofte på seg selv. Siste korte innspill, Torgeir Waterhouse. Sånn at vi ikke stigmatiserer noen helt uten grunn, og at vi samtidig ikke åpner de som faktisk har hjelpen, drukne inn i det at ungdommer er opptatt av de smarte tingene når de tur i skolen. Jeg er jo av det håpet at den distinksjonen kommer til å løse seg litt av seg selv etter hvert som at gamerne begynner å bli eldre og få unger selv. Da. Så nå, de som blir nybakte foreldre i dag, vil jo være en veldig stor andel av de som har stor erfaring med spill selv.
Så jeg håper at det løser seg litt der da. Men ellers så det jo litt journalistene sin oppgave også, synes jeg, å ikke skrive på første siden I VG at så og så mange tusen spiller seg syke på data, sånn som jeg har sett, basert på en undersøkelse som vi har gjort da. Altså, folk spiller seg ikke syke på data, folk spiller seg heller friske på data. Og et mindretall av spillere har problemer, men det ikke nødvendigvis spillene sin skyld. Det mer sammensatt enn som så. Vil du oppsummere, rett og slett? Ja, takk. Det passet så fint. Det føltes helt... Jeg merket det. Det lå liksom I lufta. Ja, nei, jeg tror akkurat dette med synet på spilleren veldig viktig. Men det det også sånn at ungdom har jo mange utfordringer I dag. Det mange som faller ut av skolen. Det veldig mange utfordringer med de unge I dag, som selvfølgelig veldig sammensatt, og som ikke enkelt å løse. Men det som synd, altså hvis fokuset kommer på en måte symptomene på problemet, at man bruker for tid på sosiale medier, spiller for mye, så starter man I feil ende. Jeg mener at det veldig viktig å ta problemet på alvor, men å gå inn I den kompleksiteten dette problemet egentlig en del av. Tusen takk, Faltin Karlsen og Rune Mezzoni. Tusen takk skal dere ha. Dere skal få Street Fighter-kopper, rett og slett. Jeg bare gå hjem og begynne på det. Får dere vurdere selv om dere blir avhengig eller ei.